Ja, riktig god lørdag, mine venner. Ja, så bildet viser, så har det kommet en god del skyer inn i Merida siden i går. I går hadde vi jo en fantastisk dag. Det var ikke en sky på himmelen hele dagen, og det var... Ja, noen ville vel sagt at det var i varmeste laget, det var oppe i en 37 grader på det varmeste. Men jeg synes det var helt nydelig. Vi når ikke så høye temperaturer i dag, for som bildene viser, så er det altså relativt skyet. Bortimot helt over skyet har det etter hvert utviklet seg til. Vi er jo på Tapas-festivalen, Rota de la Tapan Tigua. Vi sitter nå på Baltasar. Sitter ute, fryser jo ikke, og er ganske godt og varmt. Men ikke samme stemningen som når solen skinner fra skyfri himmel. Disse bildene her er tatt for et par timer siden. Ja, det var vel blåere himmel for et par timer siden enn hva det har blitt nå. For nå er det, ja, må si, nok så grått. Grått og varmt. Dette her er den akvadukten som jeg så ofte tar værbilder av. San Lazaro-akvadukten, den er jo ikke mer enn 500-600 år gammel, den, da han er ikke romersk. Men vi ser, det er jo blå himmel å se i bakgrunnen der, så vi håpte jo at det skulle lette, men det har ikke gjort det. Det har faktisk bare tyknet til. Så, og i morgen så skal det være enda mer skyer, og enda... lågere temperaturer. I morgen tror jeg det kommer ikke opp i mer enn var den 6 eller 27 grader. Og her ser dere der vi sitter og lager værbloggen. Om en liten stund nå så kommer langtidsvarslet for den nærmeste uken. Og etter det så kommer kaffebloggen, som også inneholder været i Stavanger. Ha en riktig god lørdag. Ja, riktig. God morgen og velkommen til kaffebloggen på en lørdag. Ja, da foregår en mat- og kulturfestival her i byen. Den skal vi se på helt til slutt i dagens veldig korte kaffeblogg. Jeg har så vondt i ryggen at jeg kan ikke sitte her og prate noe særlig. Men for å starte med å få med oss bedre. Det ser jo ikke noe særlig ut da, for en halv time siden dette ble tatt opp. Men nå kommer jo solen frem, så jeg tror ikke det er noe varig problem. Jeg tror det blir bra, jeg. Men det så jo litt skummelt ut da, med så grå himmel i den store opp. Ja, ja. Ja, jeg har ikke hatt på NRK-trollet i dag. Og det er så mye å gjøre. Men i hvert fall, jeg hadde det på i går. Jeg synes det er helt sykt at i Norge skal være en måneds ventetid på å få seg et pass i en stor by. Altså, hva er det politiet holder på med? Bare narkotika? Kutt ut og forfølg hasjrøykere og begynn å stede ut pass i stedet for. Gjør noe fornuftig. Det er nesten sjokkerende at de bruker en måned på å lage et pass til deg. Det er helt på trynet. Det finnes jo løsninger. Dra til et lensmannskontor så får du det på dagen omtrent. Det kan lønne seg. Ring og hør med et lensmannskontor om kanskje du kan få det på dagen. Ja, da er flere som gjør det. Ellers så har jo OPEC, de holder jo på å ødelegge økonomien vår med å ikke kutte nok i oljeproduksjonen, sånn at kronekursen går til helvete. Det er jo tragisk nok. Jeg blir litt provosert når det eneste NRK-trollet klarer å snakke om det, at det blir dyrere for folk som skal på ferie.
Altså, jeg har aldri hørt en eneste gang at de tenker på stakkere som bor her, og som lever med den elendige kronekursen hele året. Altså, det på det verste 30% dyrere her nå enn hva det var tidligere. På grunn av Norges Bank som ikke setter opp renten, men også på grunn av OPEC og deres manglende evne til å kutte i oljeproduksjonen. Jeg synes synd på oss, selv om ingen andre gjør det. Det er en SV-politiker. Han er jo helt på trynet. Han mener at det at NATO har gått inn i en allianse nå med USA som for å stoppe muhammedanismen, det kan øke muslimenes hat til oss. Tror du ikke de hater oss nok allerede? Bare se for eksempel hvordan de oppfører seg mot Jyllandsposten. Altså, muslimene hater oss, det er ikke noe... Vi må få dem vekk. Vi trenger NATO sammen med USA til å gjøre det. Jeg håper at Trump i hvert fall kan få det noe godt der, da, for han hater også muslimer. Ja. Så var det ramadan da, som startet i går. Det synes jeg er jo noe bare tull. Sitte der og faste og ikke spise mat på dagen. Så var det en muslim som fikk til seg til å si at ramadan fikk fram medmenneskelighet. Men det er jo ikke noe medmenneskelighet i muhammedanismen. Det er jo bare hat og vold. Ja, ja. Det er et kvinnfolk jeg ikke kan fordra. Hun heter dronning Sonja, for hun er gift med en fyr som heter kong et eller annet. Kong, ikke Olav, det var før. Håkon, det er vel han som er prins, eller ikke det? Harald, samme. Han er konge i alle fall, for han ga jo fortjeneste medaljen til fandens... Blodtrykket mitt stiger. Blodtrykket mitt stiger når jeg tenker på den der min drittsekken der. Og det har kongen gitt fortjeneste medalje til. Så klart at jeg ikke liker kona. Og hun holder nå på å ødelegge det nye kunstmuseet Kode i Bergen med en skikkelig amatørutstilling. Hun skulle skjemst ta seg presse på sin amatørkunst på et av Norges viktigste kunstutstillingslokaler, Kode i Bergen. Jeg synes det er helt forkastelig at kongehuset skal misbruke makten sin til å presse amatørkunst på kunstgalleriene. Og så, jeg glemmer aldri at mannen hennes skal fortjeneste medalje til det svine. Kommer aldri til å glemme det. Jeg har vondt i ryggen, som sagt. Jeg klarer ikke å sitte her mer enn nå. Jeg håper at jeg klarer å komme meg ut på mer rote de la tapa i dag. Jeg var det i hvert fall i går. Det skal dere se nå. Jeg har akkurat fått vær fra Stavanger, så det kommer vel helt til slutt det da. Ja, det gjør du vel. Jeg skal vel få til det. At været til i Stavanger kommer helt til slutt. Jeg tror jeg skal få tid til det mens dere ser dette innslaget. Dere får i hvert fall ha en riktig, riktig god lørdag. En riktig god kveld. I dag har vi vært på Ruta de la Tapa, Lantigua, 2017. Tredje gang bydelen arrangerer Tapasfestival i forbindelse med kulturuken. Og ja, vi hadde vel egentlig planlagt å få med oss en fire i alle fall i dag. Ikke helt etter planen, men det ble noe litt god mat allikevel. Skal vi se hva vi var ute på i dag da. Den første baren vi besøkte på årets Ruta de la Tapa, det er Antigua, det var Easy & Beely. Easy & Beely, de har vunnet Tapasfestivalen to ganger tidligere. Her er plaketten fra 2015, og rett over 2016.
så spørs det da om de kan klare å vinne fra tredje gang. Presentasjonen til Easy Appeal er fin, men det er kanskje litt mye grønnsaker og litt mye hvit brød. Kjøttet var alldeles nydelig, og for så vidt denne grønnsaksmiksen også. Vaktlegget har ikke lov å si på, men jeg synes jo ikke at de har klart å komponere en like bra rett som i fjor. Jeg blir litt spent på hva konkurransen Tisi og Pili blir. Det vil bli litt avgjørende før vi kan gi karakter. Men helt topper han ikke i år. Rett i nærheten av Easy & Peely ligger Las Tacitas. Vi hadde tenkt at det skulle være den andre tapasen vi smakte. Men de følger ikke ruteplanen, holdt de på seg. I følge programmet så skal det være åpent nå. Men det var stengt. Så vi gikk til La Encina, som jo heller ikke ligger så veldig langt vekk. Et koselig lokale som har virkelig oppgradert uteserveringen sin i det aller siste. De har jo alltid lagt veldig god mat på La Encina. Og i år så vil jeg nesten si at det smakte bedre her enn hos Easy & Peely. Men presentasjonen var ikke noe særlig. Det er tre stykker med kjøtt, vi spruter på litt ketchup, er det vel egentlig ikke da. Altså på et brødstykke, men det er ikke ketchup, jeg vet ikke helt hva det var der faktisk. Det smakte i hvert fall nydelig, men presentasjonen den var ikke så fantastisk at det gjorde noe. Men dette er en farlig konkurrent til å vinne altså, det må jeg bare si. Det smakte helt utrolig godt at det her med kjøttet vis. Det er 7 parer som deltar i Ruta de la Tapa La Antigua 2017. Og en av de er bare Vicente, som vi hadde store problemer med i fjor. De fulgte ikke åpningstidene, det var stengt på kjøkken, og det står i ruteplanen at det skal være åpent. Så vi fikk ikke smakt denne tapaen. Og plutselig så var hele åpningstiden til kjøkkenet rundt omkring forbi, så det ble bare at vi fikk smake kun 2 tapper i løpet av hele dagen. Og det synes vi ikke akkurat er så veldig tilfredsstillende da. Jeg hadde i hvert fall håpet å klare minst halvparten. Vi får gå tilbake på lørdag til bar vi sendte og se hva de kan servere oss da. Ja, jeg synes jo at det er ganske irriterende når et sted som er med på Ruta de la Tapa ikke holder åpningstidene. Vi hadde jo tenkt å smake i hvert fall minst 4, men det ble bare med 2. Så vi får vel gå tilbake igjen i morgen på lørdag og se om vi kan få smake noen flere da. Forløpig så har i hvert fall jeg Encina som favoritt, men det er jo bare etter å ha smakt 2 tapper. Men jeg tror jeg har den som favoritt. Jeg tror ikke Easy & Peely vinner i år. Det vil si, hvis folk tenker på presentasjonen, og ikke bare på smaken, så han jo finere ut den til Easy & Peely. Men den til Encina smakte best. Vi får se i morgen. Vi har en riktig, riktig fortsatt god kveld. Stavanger, the most beautiful city in the world. Stavanger får i dag en av de få fine dagene i løpet av hele sommeren. Dessverre har bildet blitt litt skadet i overføringen, men dere ser jo at solen er fremme. Og det skal være i hele dag, og det skal være et stavangerske forhold, en relativt brukbar temperatur.
Men det varer bare i dag, så kom dere ut og nyte, for det i morgen kommer regnet tilbake. Men i dag er det bra i Stavanger. Jeg håper at det blir mange sånne dager. Tenk hvis det hadde blitt 14 dager sammenhengende sol i Stavanger. Hvilken glede. Ha en riktig god lørdag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det er hetenskap. Og det er hetenskap. Hetenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heten skal folk ut, og ikke lov veksen til!